Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video av Nelly blir sønn. Åh, se på håret mitt. Elsker å begynne å ta vare på håret mitt. Det begynner å bli så langt nå. Men jeg vil bare si veldig kjapt at som vanlig så er videoen min i samarbeid med Tights.no. Alle klærne jeg bruker i hvert klipp er fra Tights.no. Jeg har en kode som dere kan bruke på hele nettsiden, men jeg kan ikke garantere at den kommer til å gi en dritsvær rabatt på alle ting. Men den kommer til å gi en ganske grei rabatt på ting som er på full pris. Men dere må bare prøve dere frem. Det er jo treningssett, det er uteklær, det er mat, det er kostelse. De har jo alt. Så prøv dere frem og se hvor koden funker. Koden funker til fredag, så dere har et par dager på dere til å scrolle på nettsiden. Jeg håper i hvert fall at dere liker videoen, og så snakkes vi i neste video. Hei da! God morgen. Da har jeg fått på meg favoritt-tightsen, tatt på meg lue, jakke, og er på vei til Majorstua. Eller jeg må kjapt innom typen min bare, for jeg har glemt kortet mitt der i går. For jeg tenkte jeg skulle til lagret på Majorstua, for det er en som vil kjøpe det speilet mitt. Så i stedet for å ta trikken, så tenkte jeg at jeg skulle være sprek og ta utnytte av at jeg er litt i form i dag. Så jeg tenkte at jeg skulle gå slash jogge dit. Og det er et stykke altså. Ja, kanskje til lageret så kan det ta sånn 45 minutter å gå eller noe. Vi får se da om jeg går hjem igjen etterpå. Dette er kanskje når jeg burde begynne med, så jeg bare går med en tur rett til dere våkner. Det er helt sinnssykt gærlig å bare tømme meg så normal. I forrige video så spurte jeg dere om dere hadde noen tips til meg, og til dere som er liksom i samme situasjon, sånn, som sliter med den motivasjonen til trening, og som kan være litt deprimert og finner liksom det vanskelig å komme seg ut og trene og sånn. Og da var det jo flere av dere som sa den, gjør den treningen du virkelig liker, eller tren når du har lyst. Problemet er jo at jeg har jo aldri lyst. Jeg ser på det mer som et tiltak. Jeg er ikke helt der da. Og da er det jo veldig vanskelig også. Og problemet er jo at jeg ikke vet hva jeg synes er gøy med trening. Jeg kan jo synes det er liksom ok når jeg først er i gang. Men det jeg merket for noen Nelly blir sunn videoer siden, så var det jo at jeg skulle gjøre enkelte sånne styrkeøvelser over kroppen og sånn. At jeg skulle bruke vekter. Det synes jo jeg var gøy, faktisk. Da må jeg jo på treningssenter for å få noe ut av det. Men jeg vil jo ikke gå dit alene heller. Jeg føler jo at jeg aktivt finner hindringer på det selv. Hadde noen kommet med et jævlig bra forslag, så hadde jeg liksom prøvd å nedstemme det. Og i den leiligheten jeg bor i nå, så er det jo basically ikke plass til å trene heller. Men jeg får gå tur enn så lenge, det trives jeg jo helt greit med. Jeg har ikke på meg BH. Au. Det handler om masse bra mat. Skal lage wok til middag. Åh, så digg. Så, her er det jeg kjøpte. Kylling, for jeg skal lage wok nå. Og så bare en sånn her når jeg ikke orker og gidder å lage mat. Litt laks er alltid digg. Brokkoli. Og den her kunne jeg sikkert laget selv. Men jeg tenkte at jeg kan dele posen i to, og så kan jeg ha litt kylling oppi. Og så wok. Denne kommer jeg til å dele i sikkert tre. Og putte i panne. Og så hoisinsaus og kikkoman. Fordi det er det beste å ha i wok, sånn seriøst. Hoisin. Ai, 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 det er godt. Så nå skal jeg bare ta en tur i dusj igjen. Fordi I need. Jeg har vært hjemme i kanskje, etter sørene, kanskje tre timer. Bare lagt ut masse greier på Thais. Og så har jeg glemt å spise. Så det må jeg gjøre nå. Eller først skal jeg dusje da. Mye å gjøre. Så se på meg. Oh my god. Og så monster da, ser jeg. Varm når jeg løper. Åh, jeg elsker den følelsen her. Det er kaldt. Ringte Tonje kjapt, spurte om hun og Kina hadde lyst til å være med og gå tur. Ja, det kunne de jo godt gjøre. Hallo? Hallo. Ja. Er du klar? Klar. Nei, snus. Dere er veldig spreke. Ja, joggebukse. Og
finkåpa. Ja, men at dere ble med på så kort varsel. Nå skal vi på brukt butikk. Ja, det er lov det. Er det en andesekt her? Alle bare står og ser på et eller annet på vannet. Oi! Ja, da har jeg kommet meg hjem. Herregud, da vi kom inn i kirka der, så skulle vi egentlig bare inn dit for å tenne et lys for noen folk. Og så kommer hun kirkeverten bort, og hun prater og prater. Da om kirkens hele forhistorie og... Så den kirkevandringen ble lengre enn vi hadde sett for oss, men det var hyggelig da. Og så etter det, så ja, vi var jo ute og gikk en tur i en times tid, og så tok jeg med de inn hit, så de kunne se hvordan jeg bodde. Og så nå har de dratt igjen. Så nå sitter jeg bare og spiser litt polarbrød, og så chiller jeg litt, men det var deilig. Det ble ikke en trappeløp i dag. Jeg har fått med meg kanskje Camilla og Mathilde på det i morgen, så får vi se hvordan det går. Nå har jeg akkurat spist digg mat, fisk og litt ris og erter og mais og sånn. Akkurat ferdig med det. Og så har jeg tatt hudpleien. Og så, nå klokka er sånn 10, men siden kjæresten min bor rett i nærheten, så ringte jeg han og spurte om han hadde lyst til å være med på en tur. Så let's go! Det sette her var jo en av de aller første som jeg bestilte. Og som kjapt ble en stor favoritt. Og så har jeg egentlig bare glemt det, fordi jeg har jo fått meg så mange flere favoritter. Jeg vet ikke helt hvor vi skal gå da, men jeg kjenner at det er liksom to ganger på døgnet jeg er ferdig med å gå ut tur. Og det er enten med en gang etter frokost, eller på kvelden. Åh, ja, altså det her er det største marerittet man kan tenke seg. Det er å bo i en blokk hvor det pusser opp, spesielt i Oslo, fordi de bruker altså så lang tid. Og de holder alltid på lenger enn det de sier de skal. Ferdig. Wow, sprek skjei. Det var veldig gøtt. Det har gått en time. Nå er jeg supertrøtt og vil søve. Nå skal jeg jobbe i barnehagen i 7,5 time. God morgen. Søppelkasting. Starter dagen med litt trenings. Jeg er litt usikker på hvor jeg skal gå i dag. Kanskje innover her et eller annet sted. Jeg går bare her, jeg. Hvor jeg og kjæresten min gikk i år i går. Det her, det er helt imodig, altså. Sykle opp hele den bakken her. Oh my god. Jeg føler at denne gåinga for meg er veldig deilig, og at jeg på en måte jeg har fokusert litt feil, da. Jeg har jo på en måte sagt at hovedgrunnen til at jeg har valgt å ville på en måte bli sunn, ligger ikke i at jeg skal få en ribbed kropp. Jeg har på en måte trodd at det var det min definisjon av sunn var. Men min definisjon er jo ikke noe med det kroppslige utseendet i det hele tatt. Det er jo det indre i huet mitt som jeg føler er det som teller. Fordi selv om jeg har lyst til å få mer muskler og bli sterkere og sånn, så føler jeg at det er mål jeg ikke klarer å sette meg. Fordi mentalt sett så er jeg ikke så målrettet enda. Og for å bygge opp den mentale målsettingen om å bli sterkere og bli liksom mer ribbed og alt det der, så må jeg ta vare på mentaliteten min først. Og få en sånn grunnmur, den basiske grunna først, liksom. Selv om jeg på en måte syns det var veldig terapeutisk å trene så hardt som det jeg gjorde, og jeg på en måte gledet meg litt til å på en måte trene hardt ofte. Men jeg ble også ekstremt sliten av det. Og jeg tenker, det er bedre å heller gå en times tur hver eneste dag, prøve å jogge litt, sette meg mål, hvor langt klarer jeg å jogge denne gangen, over en lang periode, enn å trene hardt i 6 uker, og så gidder jeg ikke mer. Og at jeg da etter det ikke orker å gå en tur, fordi jeg har lagt så ekstremt mye i denne selve styrketreningen. Men styrketrening er jo absolutt noe jeg liker. Jeg synes det er gøy å utfordre kroppen din, og kjenne på at jeg blir sterkere og sterkere. Men samtidig så føler jeg at det er en så kortvarig periode. Og når jeg da etter disse periodene ikke klarer å bevege meg ordentlig ut
å holde den motivasjonen oppe, så er det ikke verdt det. Så jeg tror nå at jeg først og fremst må bare fokusere på det her. At jeg går i gruppeterapi, og jeg prøver å gå tur en time daglig, alene, med forskjellige folk, og utfordrer hjernen min på den måten først. Og så når jeg på en måte har gjort dette her til en rutine, et mønster, så kan jeg begynne å utfordre meg selv ved å plutselig begynne å gå på fresh en gang i uka, for eksempel, og så to ganger. Jeg tror det kan være smart. Fun fact. På akkurat den broa her, for snart 2 år siden, så ble jeg og kjæresten min kjærester. Vi var i tur, og på cirka midten av broa, cirka her, så ble vi kjærester. Jeg husker ikke helt hvordan det gikk seg til, men vi sto hvertfall her og snakket litt om forskjellige ting, og hva vi hadde lyst til å oppleve sammen og sånt. Sier vi sånn at vi skal ha en hund, og den skal hete sånn. Så skal vi på tur dit og dit. Så sier jeg, men før vi skaffer oss en hund, og jeg hadde tenkt på det så lenge, hvordan jeg skulle liksom spørre han. Jeg vet, det er sykt teit, og jeg hadde liksom tenkt på det i noen dager. Så sier jeg sånn, men hvis vi skal kjøpe oss hund, så burde vi jo kanskje være kjæreste først da. Han bare, ja. Så jeg bare lurer på om du har lyst til å være kjæresten min. Og han smilte så mye. Og bare, ja, ah, ja, jeg trodde egentlig vi var det. Og bare, åh, men what's wrong with them? Det er så koselig langs den elva her. Veldig fornøyd med at jeg fant et nytt turmiljø, turterreng. Da var jeg godt. Altså, det settet her er så fint. Se på ryggen på den bjørnen. Ai, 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 den er så glamorous. Nå skal jeg bare ha litt mat. Da har jeg spist maten min. Ferdig med det, og tenker at jeg avslutter vloggen her. Tenker at jeg kommer til å fortsette med denne måten å trene på. At jeg beveger meg på den måten jeg har gjort nå. De siste dagene har funnet ut av at det er noe som kan hjelpe meg, tror jeg, i det lengre løpet. Hvis jeg på en måte prøver å ikke være så målrettet, men bare tenke at jeg skal gå en tur daglig på en times tid, liksom. Og så når jeg på en måte videre føler at jeg har klart å lage meg den rutinen, så blir det lettere for meg etter hvert å utfordre meg selv ved å trene på treningssenter. Så yes, det var videoen. Ikke glem koden min på tights. Vi snakkes i neste video. Hei da!